I billedsamlingen ved universitetsbiblioteket finnes det mange skatter. En av disse skattene er en samling av fotografier som ble produsert av naturviteren og fotografen Sofus Tromholt i begynnelsen av 1880-tallet. I et av Tromholts fotografier møter vi en ung samisk mann, Josef Henriksen Buljo. Tromholt, som stod bak kameraet og fotograferte den unge samiske mannen, var opprinnelig dansk. At arkivet hans havnet i Bergen, hadde nok sammenheng med at han kom hit til byen i 1875. I Kautokeino satte han opp et utendørs nordlyslaboratorium, som han sikkert var veldig stolt av. For han passet på å få knipset et portrett av seg selv, der han poserer i sitt laboratorium ikledd samisk drakt. Oppoverlålet ble nok en til dels en skuffelse, for han klarte ikke å innfri sine ambisjoner om å fotografere nordlyset. Kameraoptikken strakk rett og slett ikke til, så han endte opp med å ganske enkelt bare fotografere sine egne tegninger av nordlyset. Men enda viktigere, i stedet for å rette kameraet opp mot den fjerne himmelen, rettet han det mot sine nære omgivelser i nord. Landskapet og de som bodde der han oppholdt seg. Det ble altså ikke hans nordlysfotografier som skulle gjøre han berømt for ettertiden, men nettopp disse fotografiene av folk, landskaper og miljøer. Tromholts fotografier, slik som for eksempel portrettet av Buljo, ja, de er unektelig vakre, men og åpenbart interessante og viktige som kulturarv. Men samtidig skal vi ikke glemme at Tromholt, på lik linje med veldig mange andre europeiske reisende, befant seg i en æra preget av kolonial drift etter kunnskaper om naturfenomener og eksotiske andre. Reiser til fremmede steder som det fjerne nord var også preget av tanken om å reise i tid, og ikke minst av den evolusjonistiske ideen om å reise tilbake i tid. Da Tromholt senere brukte fotografiene sine som illustrasjoner til boken han skrev om oppholdet sitt i nord, ble de kontekstualisert gjennom den svenske raseforskeren Gustav von Dybens karakteristikker av samiske folk som ville naturbarn. Slik ble altså de som tillitsfullt hadde stilt seg opp foran Tromholts kamera karakterisert på nedsettende vis som enfoldige, naive og overtroiske, men Tromholt i kontrast tegner et bilde av seg selv som selvsikker verdensmann. Men skjønnheten og integriteten som for eksempel portrettet av Buljo utstråler, har samtidig kvaliteter som gjør at de hever seg over denne historiske kompleksiteten. Den unge mannen han fotograferer møter rolig fotografen som et slags frempek mot portrettets mulige fremtidige potensiale. Ikke som bevis for pseudovitenskapelig forskning, men som verdifull visuell dokumentasjon av det samiske folkets forfedre. I dag er de aktet og elsket som samiske familieportretter, men samtidig også som potente objekter for forhandlinger av en vanskelig fortid.